get down. Where's the fuck their phone? Stay in this position on the car. 901 close air support will be in this position in 5 minutes. Playtime 1 hour. Over. Sånn forholdene i dag. Ok, folkens, vær så snill å ta plass. Mitt navn Rune Solberg. Vi skal gå innom scenariet. Vi vil aldri kunne klare å overlate ansvaret til afghanerne selv hvis den norske PRT-en skal bruke ressurser og tida si på å jage etter Taliban. Det er viktig å huske på da, at å slå Taliban, det er ikke det vi primært skal gjøre i Afghanistan, bare så det er helt klart. PRT-en sitt viktigste oppdrag, slik jeg tolker oppdraget mitt, er at vi skal bruke mesteparten av vår energi på å få de afghanske sikkerhetsstyrkene til å klare seg på egen hånd. Og det må skje så fort som mulig. Ok. Det er litt sånn guttedrøm, at man synes det er spennende. Adrenalin og spenning er jo selvfølgelig en del av hele opplevelsen. Men det er også litt sånn patriotisk sak også, at man har lyst til å gjøre noe for landet. Det er jo rett og slett helt bomba her nå, men vi får jo bare få det unna. Så det ser greit ut her før jeg reiser. Nå er det greit her nå. Gulvet er ryddig. Det er godt nok. Jeg er jo da 34, ikke 24. Jeg har jo familie, jeg har 3 barn. Ja, det er på en måte litt idiotisk og egoistisk om jeg gjør det, men jeg har bestemt meg. Jeg drar jo. Og det vet jeg, det er ikke noe de kan bestemme. Nå skal vi ut og ha siste skarpskytingen før vi deployerer ned til Afghanistan. Helvete. Ser du det? Er den good, eller? Ja, den good. Ser du det? Du innskyting, 3 skudd, ja. I pipe. Mottatt. Man har en frykt for å kunne komme, altså at man kunne komme til å skade noen som er sivil, sånn at er nok så påpasselig som kan være. Han går ikke lenger. Så har du da det som er oppgaven, og det er jo da å ta ut den som forsøker å ta ut deg. Jeg vet jo ikke hvordan vi kommer til å reagere enda, for det har vi ikke prøvd. Klar! Jeg tror nok det vil gå greit, hvis jeg kan bruke det ordet. Skudd kommer! Norske soldater angrepet i Afghanistan. En er livstruende skadd. Trygve? Jeg tar ikke fokuset, men hver gang det har skjedd noe i perioden vi har trent for oppdraget, så blir det jo hakket mer alvorlig. Det blir det jo. Ok. Det trenger ikke gå bra. Sånn.
Men sannsynligvis gjør det, statistisk sett. Nå skal jeg ta fallende bilder. Bilde av meg da, foran et flagg. Det bildet bruker vi her hjemme for å, hvis det skulle skje noe gærent med deg, så har vi et flott bilde med en god bakgrunn som vi kan gi til media, sånn at du slipper å få et eller annet russebilde eller barnebilde fra mor. Litt vent mot høyre, sånn, og litt grann frem. Du vil ikke smile? Nei, jeg skal ikke ut og smile. Det er greit. Ser det greit ut? Ja, det ser bra ut. Flott. Takk. Ja. Takk, takk. Nå er det like før. På en måte så gleder jeg meg fryktelig, for jeg ser at dette her er virkelig en oppgave som er viktig. Samtidig så er det også en utfordring, fordi at jeg har en familie hjemme her i Norge som jeg kommer til å savne mye i de 6 månedene jeg er borte, og som jeg vet kommer til å savne meg. Jeg vil finne noen bilder da, som jeg skal sette inn her. Nå driver jeg og setter sammen en orientering som jeg skal holde under familiedagen vår i dag. Vi har invitert de nærmeste pårørende. Men dette er en forholdsvis åpen bil, da? Ja, som sagt så bruker vi ikke den her så mye. Trusselen er såpass høy at vi kjører heller pansra. I stedet for å... Det er den mest komfortable bilen vi har, men det er ikke den tryggeste, for å si det sånn. Så vi bruker heller de Vekon til det. Det er klart de bekymrer seg, de også, som alle andre foreldre. Men jeg opplever en god støtte hjemmefra for den jobben jeg gjør her. Det er klart du risikerer å miste livet. Du risikerer å skade deg alvorlig. Jeg tror i denne jobben her så kan man ikke ha det som en sånn daglig mørk sky hengende over seg. Da tror jeg ikke du hadde kunnet gjøre jobben. Ja, vi skal gå baki der. Kom igjen. Ja, du ser jo ned. Nei, jeg frykter ikke døden så mye. Ja, det jeg frykter er jo at det blir alvorlig skadet. At det blir lemlest da, på en eller annen måte. Her skal pappa stå og jobbe, vet du, når vi er borte. De er jo på en måte maktesløse i forhold til hva som skjer. Sånn at det er nok mye verre for de enn for meg. Skal du til meg, mamma? Ja, takk. Her til 5. Tenn! Hold! Giv! Hold! Påsteret! Bil! Bil! It is my honor to be with all of you today and to say thank you for the outstanding service and contribution of you, of Colonel Knut Fredheim and his men and women, and of our joint effort to provide security to northern Afghanistan. Colonel Rune Sølberg, I'm absolutely sure that you have been well prepared for this challenging task. I think you will perform outstandingly because the Norwegian soldiers and their partners in the PRT
have the reputation to be courageous and daring. Attention! Colonel Knut, bring the flag. I relieve you from the command of PRT 14. Colonel Sjöberg, take the flag. Rune, I charge you with the command of PRT 15. All the best for you. PRT Maimana, at ease! To my fellow soldiers in PRT 15, we have an important but very demanding mission ahead of us. I wish that we will be successful in every task we are undertaking, and that I can bring every one of you safely back to your home countries at the end of our mission. Thank you. Gratulerer. Takk for det. Er du klar? Jeg er klar. Jeg nevnte tidligere det her med den økende IED-trusselen som vi har sett, og som sannsynligvis du vil måtte håndtere i flere tilfeller enn det vi har gjort. En befolket veistrekning som plutselig er helt tom, er for eksempel et veldig dårlig tegn. Vi er jo vant til at når man lager dreneringsgrøfter hjemme i Norge, så lager man dem jo sånn at de på en måte er under veinivået. Mens situasjonen på den veien som vi akkurat snakket om nå, så har de på en måte lagt kulverten oppå veien. Og så er det liksom laget nærmest som en sånn god gammeldags fartsdump som vi kjenner hjem, sånn at når du er liksom på toppen her med kjøretøyene dine, så må du nesten være nede i null i hastighet. Og hvis du da har plassert en detonasjon inni her da, så ja, det er fryktelig mange av disse her. Det vi har sett på sikkerhetssiden er at det har vært en forverring i sikkerhetssituasjonen. Blant annet så ser vi at det legges ut mange veibommer i IED-er. Akkurat nå så er vi i en periode der kornåkrene er klare for innhøsting, og jeg vet, drar vi ut i enkelte områder nå, så blir det også ildstrid med Taliban, og resultatet er at mange av disse kornåkrene vil brenne ned. Ergo så har jeg valgt å holde Tatsuniten i leir. Leiren. Den er for så vidt litt mindre enn jeg har sett for meg. Jeg har sett for meg at den var litt større. Det er vaktposter, men de er kanskje ikke så synlige som det jeg har sett for meg. Jeg tror det var litt mer aggressivt vakthold. What the fuck? Ja. Her skal jeg stå i 3 måneder. Blir brune i ansiktet. Det er veldig deilig å være på jobb igjen. Er det noen som ikke er fra infanteritroppen her nå? Det er min 3. tur til Afghanistan på 4 år. Det er jo jobben da, som er det å være her nede for meg. Ikke være i Norge og trene i Tjukklyngen. Det er også selvfølgelig samholdet med gutta, det er ganske unikt. Jeg liker de glassene dine. Ja, fucka nå, eller? Nei. Jeg liker de glinser. Skytterne er klare. 4 skudd i eget tempo. Hel. Nå skal vi ut og titte på markedet, som ligger utenfor muren, men innenfor ytterste gjerdet. Da må jeg ha vest og våpen på oss. Her har vi lagd T-skjorte med merkingen vår på, og så Punisher-hodeskallen.
Taliban Hillfighter. Nå ser jeg for meg å få vevd et sånt stort gulvteppe til stua. Sånn firkantet, sånn som du ikke får kjøpt på IKEA. Like this? Yes. Okay, I'll find out what size are. Yes, okay. This is my Norwegian book. You know, in my part times, I am watching this and I am reading. Okay. Everyone else. Oldest 8. 130. It's like from 110 to 130. This is the good size to her. Yeah, I'll look at that later. Okay. They just for first time look. Yeah. For you, friend. Okay. Thank you very much. You're very welcome. Kjøpet ble da tigeren fra Ole Brumm. You sent my dad to Afghanistan, you bastards. Han sender hjemme posten til barna. Tenk på de her også her nede. Fy faen, svett. Nå rant det ifra nakken og den der rumpesprekken. På under et sekund. Jeg er jo et miljø som er ganske, ja, kall det hardbarka da. Og så er jeg jo kristen, og jeg har jo et kristent miljø og går i menighet hjemme, som ikke har helt de samme kvalitetene som fremelskes her. Kilo cirka. Den brukes mot personell på topper. Så den her er fin. Skal ha med i hvert fall 12 da. Dette er min teg. Farah provins og Gårdmarch-distrikt. Det vil si at Rune Solberg er Battlespace owner i Regional Command North. Sikkerheten i dette området her har ikke vært ivaretatt av afghanske myndigheter fram til nå. Hvis vi forlater Russian Hill, slik at det ikke er igjen militære enheter der oppe, så må vi starte et klareringsoperasjon for å være sikker på at det ikke er lagt ut IED-er eller veibommer der oppe. Vi skal holde Russian Hill. Ok, da står vi foran vårt første samlet oppdrag. I vårt eget område, målområde, Russian Hill, vær fokusert og orientert på oppdraget. Ok, da sitter vi opp. Kjedelig å være i campen, så det er greit å komme seg ut. Klart vi bidrar til et bedre Afghanistan. For jeg tror vi er i ferd med å identifisere kjernen i problemet. Det er afghanerne selv som skal settes til å skape denne utviklingen. Det er liksom ikke bare å tenke på å gjennomføre militære operasjoner. Hadde det vært det, så hadde det vært relativt enkelt å være her. Yeah, we're here from Norway on a mission. Ja. Ikke sikkert om jeg har helt forstått reglene, men jeg skjønner at det er livsfarlig å befinne seg midt i her.